Det ble tap I dag. Hvordan vil du oppsummere alt av sin prestasjon I dag? Nei, prestasjonen ikke så verst. Vi har en kampplan som vi føler ganske bra og disiplinert. Og så jeg litt upresis om vi ikke gjør at vi får straff og glimt enda mer. Spesielt I første gang har vi en del muligheter til det. Men alt og alt så tar vi mot et bedre lag. Vi må være såpass ærlige. Så glimt et godt lag som tror og håper. Vil være helt I toppen av Alekoligaen, ja. Så det ikke noe å skjemmes over. Vi, som jeg sier, hadde en kampplan som vi fulgte godt, og som holdt nesten helt inn, men ikke helt. Dere hadde en spesiell taktikk dere skulle bruke mot Glimt. Hva skulle den gå ut på? Nei, vi ønsker jo å være tett og kompakt. Vi vet at Glimt blant annet har kanskje sannsynligvis Alekoligaens beste midtbanetrio, for å si det sånn. Og vi ønsker å gjøre det trangt rundt dem. Og så er det selvfølgelig å få tatt ut Vegard Bråten, som er farlig spiss, som var toppskårer i ligaen I fjor. Så, og vi lykkes bra med å gjøre det trangt for dem I spillet sitt. Men igjen, som jeg sier, ikke helt inn. De har mye å spille på offensivt, og det fikk vi se I dag også. Savner dere spissen deres? Har dere hentet noe beskjed til han videre fremover? Jeg ønsker Vegard alt godt. Vi er en klubb som har fostret opp spillere, vi får dem inn, og så sender vi dem videre. Det har vi gjort noe hvert år, mens vi har vært noe femte år I Adekoligaen. Vi sender stort sett videre, 6-7 for hvert år. Vegard og broren Thomas, som har vært hos oss da, i mange år, det ønsker vi alt godt. Og vi håper de spiller tippeligaen med Glimt neste år. Lykke til videre I sesongen. Takk for det.